Omvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 5 om kontinuerlige stokastiske variabler, og skal se hvordan vi har en diskret tilpasning til den kontinuerlige stokastiske variabler. Altså vi starter med diskret og skal få kontinuerlig. Så sannsynlighet. Det mest fundamentale da, er det diskret tilfellet med diskret fordeling, når vi skal gå derifra og over til kontinuerlig fordeling. Vi gjør det ved å se på et eksempel med strømforbruk. Og vi skal se på at en bedrift som heter Hustadmarmor, som produserer slurry, og slurry det er nesten som en hvit melkelignende væske, som brukes da bl.a. i papirindustrien og også innen tannkrem faktisk. La oss si at Hustadmarmor bruker rundt 1000 MWh strøm per dag, og vi ser på per dag, strømforbruk per dag. Men at dette dagsforbruket kan variere noe. Og da er spørsmålet, hvordan varierer denne daglige strømforbruket fra dag til dag? Vi ser på da følgende eksempel. Vi kommer til da å plotte den relative frekvensen av dagsforbruket, altså strømforbruket per dag, som funksjon av hvor mye strøm de har. Og vi vet at de blir grovt sett på 1000 MWh om dagen, men dette kan variere noe avhengig av aktiviteten. Så det ligger typisk da på 1000, men kan være ned i 600 og opp til 1400, så det er det området det ligger. Men da er spørsmålet, hvordan fordeler det seg på dette området her? Så la oss gå i gang. Vi gjør da første inndelingen. Og vi ser da på ett år. Og da gjør vi 365 målinger for å måle strømforbruket hver dag i ett år, 365 dager. Og så gjør vi en relativt grov inndeling. Vi deler inn i fire intervall. Så det første intervallet av fire som vi deler inn i er mellom 600 og 800 MWh. Så det betyr at vi er i dette området her, mellom 600 og 800. Og da regner vi ut den relative frekvensen for dette intervallet. Det er da, og av de 365 dagene, så er det 40 dager som ligger i det intervallet. Så i det intervallet her, så ligger det altså 40 av 365 dager, da vi har relativt lav aktivitet. Og så visualiserer vi det, og får dette. Med andre ord, da har vi tatt at den relative frekvensen her blir dette stolpediagrammet her. Så det var det første av de fire intervallene. Så tar vi neste intervall, som er da mellom 800 og 1000 MWh, og da er vi i dette intervallet her. Så gjør vi det samme som i stad, regner ut relativ frekvens, som er. Av den 365 så fant vi at det var altså N2 136 målinger som var innenfor det intervallet her i løpet av det året. Med andre ord, da kan vi visualisere det og få følgende stolpediagram. Så denne her, eller denne her om du vil, er da denne relative frekvensen her nå. Så da er vi i dette intervallet. Da tar vi neste intervall. Og neste intervall, det er da mellom 1000 og 1200, så da er vi i dette intervallet her. Regna ut den tilhørende relative frekvensen. Og får da at av de 365 så er det 114 dager da vi lå i dette intervallet. Visualiserer det med et stolpediagram og får. Da får vi dette. Så nå begynner det å gå litt nedover igjen, ser vi. Så til slutt, så på det fjerde og siste intervallet, da ser vi på dette intervallet her, som er altså det siste intervallet vi skal se på, nemlig dette. Og da ser vi at av de 365 dagene, så er det 75 av de dagene som er i dette intervallet. Med andre ord, da kan vi igjen visualisere det, og får denne relativfrekvensen her nå. Da er vi ferdig med denne inndelingen, men jeg synes at den inndelingen her med bare fire intervall er litt grov, så la oss doble antall intervall. Og vi ser da på inndeling nummer to, vi ser da over to år, og vi har da altså 2 ganger 365, som er 730 målinger totalt, og vi har da ikke fire, men 8 intervall som vi deler inn i.
Hvordan blir det? På samme måte som i stad, så får vi da dette, denne inndelingen. Så vi ser at det er 8 intervall totalt, så det er 1 intervall, 2 intervall, 3 intervall, 3 intervall, 4 intervall, 5, 6, 7 og 8. La oss gjøre 8 en fordobling fra 8 til 16, og vi kan se da på over 4 år, og 4 ganger 365 er 1460, og det er 16 intervall. Hvis vi gjør det, plotter relativ frekvens, så altså strømforbruket per dag, som funksjon av de intervallene, så ser vi at vi får det her. Så det her er da relativ frekvens, strømforbruk per dag, og det her er da strømforbruk. Strømforbruk, da blir det sånn. Så vi ser at det ligger typisk på 1000 megawattimer i om dagen, det er det vi vet. Altså av og til er vi her nede på, og av og til så er vi her oppe. Så det varierer litt, men stort sett det ligger på 1000, pluss minus litt. Men la oss gjøre nå en siste inndeling, og fra 16 til 32. Så vi har da 32 inndelinger, ser vi. Og da vi gjør det, så blir det her veldig nærme en glatt og fin kurve. Og det er det som er det store poenget i denne videoen her nå. Nemlig at jo flere intervall og fin inndeling vi har av intervallet, vi har startet på 4, og vi har nå gått opp til 32, og da ser vi hvor fin den kurva her er. Den begynner nå å bli glattere og glattere. Så den hakkete kurva, den blir mer og mer glattere, lik den glatte, jo finere maskevidden blir. Og det er nettopp det som det er den kontinuerlige tilfellet, at vi deler inn i flere og flere små intervall, og da får vi til slutt en kontinuerlig, det vil si en glatt kurve. Så, vi har altså finere og finere det vi kaller maskevidde, og da får vi en glatt kurve, en kontinuerlig kurve i den grensa når vi går med uendelig små intervall. Så for en kontinuerlig kurve, så da snakker vi om den F-en her, da snakker vi om en tetthetsfunksjon, liksom hvor tett maskevidden er. Og la oss se på det diskrete tilfellet, da har vi at vi summerer over da i de 4 intervallene, la oss se på det tilfellet, når vi har 4 intervall, da summerer vi over de relative frekvensene, og det blir jo de summene her nå, og det blir altså av 365 delt på 365, som er 1, så det må summeres opp til 1, som det bør og skal være. Sånn er det jo relativfrekvensene per konstruksjon. Så det er ingen overraskelse, men det må være sånn, og det er en god sjekk for å sjekke at vi ikke har gjort noe innsettingsfeil eller noe sånt. Hva så i det kontinuerlige tilfellet? Jo, da ser vi at den summen her har gått over til et integral fra start til slutt. Og det må også av samme grunner som i det kontinuerlige tilfellet være normerbart. Det betyr at det må summeres opp eller integreres opp i det kontinuerlige tilfellet til 1. Så, i det diskrete tilfellet, hvordan finner vi da en sannsynlighet for at strømforbruket ligger mellom for eksempel 700 og 1100 megawattimer per time, eller per dag? Jo, da må vi summere fra 700 og opp til 1100. Det var i det diskrete tilfellet. Så hvordan blir det i det kontinuerlige? Jo, da vil den summen gå over til et integral fra A til B. Så da må vi også integrere, x-integrere, fra A til B. Så det ser vi at et sum går over til et integral. Så den sannsynligheten her, at x-en ligger mellom A og B, altså at ligger i det intervallet, er da integralet fra A til B. Og det er da sannsynligheten for at strømforbruket ligger mellom A og B. Så hvis vi skal visualisere det, så ser vi at da vil altså den relativfrekvensen her, den vil da gå over til en sannsynlighetstetthet. Så vi ser da at egentlig en karen der, så har nå blitt en sannsynlighetstetthet. Så da har egentlig den relativfrekvensen i den grensa, når vi tar uendelig fin vaskemiddel, blir da en sannsynlighetstetthet. Og det er vi da integrerer den sannsynlighetstettheten her, fra start, fra A til B, da får vi altså den sannsynligheten fra A til B, som er for at strømforbruket ligger nettopp i dette intervallet.
Så la oss oppsummere denne videoen her om sannsynlighet. Vi har sett på en diskret fordeling, og den går over til en kontinuerlig fordeling i den grensen når vi gjør maskevidden uendelig liten. I det diskrete tilfellet så har vi en sum over LTI-frekvenser som er per konstruksjon normert opp til 1. Hvis vi skal regne ut en sannsynlighet for at den stokastiske variabelen ligger mellom, eller forbruket ligger mellom et intervall fra A til B, så summerer vi fra A til B. I det kontinuerlige tilfellet så ser vi at da vil den der gå over til et integral fra start til slutt og summeres opp til 1 av samme grunner som tidligere. Og integralet i det tilfellet her vil da bli, ikke bli en sum, men det blir et integral fra A til B. Så da ser vi likheten og analogien med det diskrete tilfellet, så man kan si at det diskrete tilfellet er det mest fundamentale, i den forstand at det er der vi starter, og så lar vi hakkinga, eller det maskevidden, går mot null, og da blir de hakkete stolpediagrammer, de blir i, da, i den grensen der maskevidden blir lik null, de blir en glatt og fin kurve, sånn som vi så i det eksempelet med hustadvarmor og strømforbruk.